Torsdag betyder lunsjtrav, og denne torsdagen så det fra Drammen, 800 meters banen med Norges korteste oppløp. Vi har to bankere i omgangen. Den første finner vi i V5, to Stian, fire Boynton, som ble nummer to sist, som en 60-åser. Jeg synes hesten var bra. Han varmet veldig fint den dagen, og avslutningen var jo storveis. Vi kan titte på løpet. Det selveste Bongo som vinner, og helt til venstre i bildet så avslutter han fint Boynton, som... Ja, han står veldig fint til. Han møter motstand som ikke har imponert kolossalt den siste tiden, så jeg prøver meg litt freskt, men jeg lar det stå til. Jeg synes han var bra sist, Boynton, og så fin ut, så jeg prøver på han. En litt frisk banker. Vi går til V5-3, hvor vi også har et holdepunkt i 5 Pyresept, som enda ikke har vunnet løp, men nå tror du seieren kommer? Ja, nå møter hesten lettere motstand eller noe finere løp på papiret foran Fornike. Unnskyld, jeg synes han gjorde et bra løp mot langt bedre hester sist. Lamour Bonanza vinner, og helt ytterst her så avslutter han bra Pyresept, som hesten har form, og han har form nok til å vinne dette løpet uansett posisjon, tror jeg. Jeg tror på en bra sjanse for Pyresept. To holdepunkter, og så til den fjerde avdelingen, hvor vi prøver oss med tre hester, tre lykkeemblær strøket, 10 Brilliant, der favoritten i øyeblikket kommer ut etter en liten pause. Den får ingen kroner herfra. Jeg skal prøve på en litt frisk variant denne lunsjen. Det blir tre hester, 4, 6 og 9, Nestlandsfaksen, Anagonok uten tøys underveis, 6 Landenfrøyd av form og er god nok i utgangspunktet. Hesten i lederygg her på Osbeprinsen. Adrian Akselsen kusket Vikson sist gang etter en liten pause. Han satt bom fast med krefter igjen. Han lunefull, og han ikke enkel å vinne med, men i rygg på raske Åsbalder og Brego baklengs, så får han en fin reise her, og han har i hvert fall form til å kunne vinne, så ja, jeg håper at han har vinneformen i kroppen. Det så slik ut når han satt fast sist. Da prøver vi oss på de tre, og så ønsker vi alle spillere lykke til.